Her et kart over Midtøsten. Området vi skal fokusere på i dag består i stor grad av ørken, sumpa, fruktbare områder og fjell i nord. Området heter Mesopotamia, eller heter i gamle dager. Det var en del av den fruktbare halvmånen, der de første byene i verden dukket opp, mye på grunn av at man kunne drive så intensivt jordbruk. Det var her også de første skriftkulturene, og mye av den første kunsten som vi fortsatt har i dag, dukket opp. Grunnen til at dette kunne skje, var på grunn av Eufrat og Tigris, de to største elvene i området. De ble drenert, og man kunne dermed få mye mer ut av jorda. Fortsatt en dag i dag er de her elvene livsviktige i Irak, både for å få tak i vann, og for å få tak i vann til jordbruket. I dag er det få rester av de her tidligste sivilisasjonene. Det eneste man ser, er de folkene som fortsatt bor i sumpa. Midtøsten har alltid vært et område med mange forskjellige folkegrupper og mange ulike religioner. I dag er det to store retninger innenfor islam som dominerer i Midtøsten. Det er sunni-islam og shia-islam. Det finnes mye flere små retninger, men vi har ikke tid til å snakke om dem i dag. Hovedskillet mellom shia-islam og sunni-islam går mellom at de er litt uenige om hvem som skulle etterfølge profeten Mohammed. Her ser dere et bilde av en prest fra Iran. Han er da en shia-muslim. Det har oppstått store konflikter på grunn av de her relativt ubetydelige i våre øyne religiøse skillene. Og fortsatt, den dag i dag, så baserer store deler av alliansesystemene i Midtøsten seg på hvem som tilhører de ulike religionene. I Midtøsten i dag finnes det grovt sett fire ulike folkegrupper. Tyrkere, arabere, kurdere og iranere. Tyrkere kom til Midtøsten i middelalderen, og de erobret svært mye land, og ble senere et av de største imperiene på sin tid. I dag ser man dem i nasjonen Tyrkia. Den andre folkegruppa er araberne, som har vært i Midtøsten i uminnelige tider. De bor over hele Midtøsten, og i dag er de mest kjent som veldig rike oljesjeiker. Den tredje folkegruppa, det er kurderne. De kom også til Midtøsten i løpet av middelalderen, men de har ikke klart å skape noe stort rike, sånn som Tyrkia, og de kjemper fortsatt i dag for sin selvstendighet. Den siste gruppa vi skal snakke om er iranerne, som kan spore helt tilbake til det persiske riket. I dag har de landet Iran, og det er en strengt religiøs republikk. I løpet av 1900-tallet begynte man å bruke olje mer og mer. Dette var gode nyheter for de kongene som styrte i Midtøsten. For i Midtøsten er det nemlig enorme oljeressurser, og de står i dag for 80% av verdens oljeeksport. Som dere ser her, så er det veldig mye olje i området Saudi-Arabia og Gulfen. Man har bygd ut store oljeraffinerier og mange oljeledninger som frakter olje både til Europa og til USA. Her ser dere noen av de sjeikene som har blitt veldig rik på dette oljeeventyret uten sidestykke. Det har også gjort at mange av de arabiske landene er Vesten og USA sine viktigste allierte i Midtøsten. Her ser dere da kongen av Saudi-Arabia og Barack Obama. Her ser dere et politisk kart over Midtøsten. Som dere ser, så er landegrensene veldig rette, og det er fordi de faktisk er trukket opp med linjal. Det fører til at det er veldig mange ulike folkegrupper innenfor de her landene, og det er mange konflikter. Et land som har blitt spesielt herjet av sånne her konflikter er Irak, der inntil 2003 Saddam Hussein var diktator. Han hadde flere pågående borgerkriger, både mot kurdere, jesidier og andre. Det gikk hardest ut over kurderne, der flere ble angrepet med kjemiske gasser og satt i torturkammer og fengsel uten dom. Han startet også den iran-irakiske krigen, som endte etter 8 år uten at man hadde fått til noe annet enn å ta livet av masse mennesker.